Lillebror, hvor er det? Det var voldsomt til lurveleven, da. Hva er det som foregår her? Bøssen min er borte. Aha. Hva heter vennen din, da? Knerten. Kan du gi en kort beskrivelse av Knerten? Han er lysebrun og er cirka så høy. Hvor gammel er denne Knerten? Han er kanskje 200-300 år. I hvert fall over 70. Bare furu. Jeg skjønner. Jeg skjønte det hele tiden, jeg. I hvert fall da du sa han var laget av furu. Ingen som er laget av furu, det går ikke an. Ja. Du har rømt fra sirkus eller noe, da. Vi har en ny klovn i byen. Men nå har det seg sånn at jeg liker ikke at det flyr klovner rundt på torvet her og lager leven. Leven er det verste jeg vet. Forstått? Jeg vil ikke ha noen ordensforstyrrelser her. Så, kom da, går det nå. Lillebror, hvor har du vært? Jeg har lett over alt etter deg. Knerten er borte. Knerten i knipe.